Hei, og hjertelig velkommen til en digital gudstjeneste. Må nåde være med oss, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Det er jo nå påske, og vi kan dessverre ikke være sammen sånn som vi helst ønsker. Vi må i hvert fall gjøre det på denne måten, gjøre det litt sånn digitalt. Men vi er glad for at vi har fått med oss Oddvar Søvik, som vil faktisk delta på hele tre gudstjenester i denne påska, som alle kommer til å foregå digitalt. Vi begynner med Palmesøndagens budskap, da Jesus ble feiret da han rei inn i Jerusalem. Så fortsetter vi på skjærtorsdag og feirer nattverd sammen, før vi avslutter på den store oppstandelsesdagen og feirer første påskedag. Da vil jeg bare benytte anledningen før vi gir ordet til Oddvar Søvik. Da ønsker alle sammen en riktig god og velsignet påske. Og la oss glede oss sammen både over den store seieren som Jesus vant på korset, og ikke minst når han beseiret døden og stod opp igjen på første påskedag. Velkommen til skjærtorsdags gudstjeneste. Jeg synes alltid at skjærtorsdag er en spesiell kveld. Da kommer Jesu lidelse så nær inn på oss. Og i dagens tekst som vi snart skal lese, så får vi høre om hvordan Jesus innstiftet nattverden. Den siste kvelden han var sammen med sin disiple før han skulle lide og dø. Dåp og nattverd kaller vi for sakramenter. Og et sakrament er en hellig handling innstiftet av Jesus, der han ved synlige midler gir oss sin usynlige nåde. I dåpen er jo middelet vannet. I nattverden er det brød og vin. Ja, men trenger vi disse synlige midlene? Ja, ellers hadde vel ikke Jesus innstiftet nattverden. For noen ganger så kan det være vanskelig å tro det nakne ordet. Men ordet og elementene, det vil si de synlige midlene, de utgjør sakramentet. Og da blir nåden synlig og gripbar. Vi leser dagens tekst fra Lukas 22, fra vers 14 til og med vers 23. Da tiden var inne, tok Jesus plass ved bordet sammen med apostlene, og han sa til dem, «Jeg har lengtet inderlig etter å spise dette påskemåltidet med dere før jeg skal lide. For jeg sier dere, aldri mer skal jeg spise påskemåltidet før det har blitt fullendt i Guds rike.» Så tok han et beger, ba takkebønnen og sa, «Ta dette og del det mellom dere. For jeg sier dere, fra nå av skal jeg aldri mer drikke av vintredsfrukt før Guds rike er kommet. Så tok han et brød, takket og brøt, ga dem og sa, «Dette er min kropp som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» På samme måte tok han beger etter måltid og sa, «Dette beger er den nye pakt i mitt blod som blir utøst for dere. Men se, han som forråder meg har hånden her på bordet sammen med meg. For menneskesønnen går bort slik det er bestemt, men ved det mennesket som forråder ham.» Da begynte de å trette om hvem av dem det kunne være som skulle gjøre dette. Hellige Far, hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Når vi nå om en liten stund skal feire nattverd, så sier jeg, dette er Jesu legeme, dette er Jesu blod. Men det er vel ikke det? Er det ikke bare en liten kjeksbit og litt druesaft eller vin? Hvordan kan vi si at det vi spiser i nattverden er Jesu legeme og blod? Og la meg kort skissere tre ulike forståelser. Katolikkene, de mener at når innstiftelsesordene leses, da forvandles brød og vin til Jesu legeme og blod. Det ringes med en liten bjelle for å markere at nå skjer det undre som de kaller for transsubstansiasjon. I det ytre ser brødvin ut akkurat som før,
Men substansen, innholdet, det er nå blitt Jesu legeme og blod. Og så reelt forstår de dette, at det som blir til overs, det plasserer de i et lite skap alter som de kaller for tabernaklet. Og hver gang presten går forbi der, så bøyer han kne, for der inne er jo Jesus. Nattverden er for dem både et sakrament og et offer. Kristus bar fram et blodig offer på Golgata. Presten, og det er bare ordinerte presten som kan forrette nattverden i den katolske kirke, de bærer fram et ublodig offer som gjør soning for våre synder. For Luther var dette en uhyrlig tanke. Det er som om Jesu offer ikke var godt nok. Så har vi den reformerte kirke. Og når vi bruker dette uttrykket om de historiske kirkene, så tenker vi først og fremst på de kirkene som ble dannet av Ulrich Zwingli og Johann Calvin i Frankrike. De skilte mellom den ytre handling og den indre virkning ved den hellige ånd. Og de sa at siden Jesus etter sin menneskelige natur sitter i himmelen, så kan ikke han være nærværende i brød og vin. Men man mottar en velsignelse ved den hellige ånd. De som ikke tror, de får bare brød og vin. De som tror, blir velsignet ved Guds ånd. Nå har jo uttrykket reformert i vår tid blitt nærmest et uttrykk for alle ikke-lutherske kirkesamfunn. Og de fleste av disse kirkesamfunnene har nok en rent symbolsk forståelse. Brød og vin er symboler, tegn på Jesu legeme og blod. Og for dem er nattverden først og fremst et minnemåltid og et fellesskapsmåltid. I den lutherske kirke så har vi den forståelsen at Jesus Kristus, den oppstandne, som er den samme som ga sitt liv i døden, han er nærværende i brød og vin, i, ved og under nattverdsmåltidet. Luther bruker et bilde for å illustrere dette. Han sier, når smeden har en jernstang og legger den i illen, i essen, i smia, så blir jernstangen glødende. Og da er jernet bærer av ild. Når så smeden avkjøler jernet, så er det bare jern igjen. Når vi legger brød og vin i ordets esse, sier han, i ordets ild, så forenes elementene og ordet sammen til å bli bærer av den oppstande Jesus Kristus. Og derfor så tror vi at når vi feirer nattverd, så forenes vi med den oppstande Kristus. Og det er nettopp det spørsmålet vi stanser litt med. Hva får vi egentlig i nattverden? Jo, Jesus sier i Johannes 6, den som eter mitt legeme og drikker mitt blod, han blir i meg og jeg i ham. Av og til så kan vi lure på, er virkelig min synd tilgitt? Men når jeg har tatt imot brød og vin, så blir Jesus i meg og jeg i ham. Og da står det i Romen 8:1, så er det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Brød og vin er altså ikke bare symboler på Jesu legeme og blod. Den korsfestede og oppstandende er virkelig nærværende i dette måltidet. Det som Paulus sier i 1. Korinterne 10:16, velsignelsens beger som vi velsigner, gir oss ikke del i Kristi blod. Brød som vi bryter, gir det ikke del i Kristi legeme. Vi forenes med Kristus, men vi forenes også med hverandre. Nattverden er et fellesskapsmåltid. I den første tiden så ser det ut til at de samlet seg og spiste et måltid sammen. Og da var det gjerne slik at de som hadde mye, ga til de som hadde lite. Og så på slutten av måltidet, så innviet de noe av brød og vinen til nattverd. Og på den måten så opplevde de både et bordfellesskap og et åndelig fellesskap. Men allikevel så er nattverden et enda dypere fellesskap. Når vi forenes med Kristus som grenen på vintre, så forenes vi også med hverandre. Vi blir ett i ham. Og for det tredje så er nattverden et bekjennelsesmåltid. Paulus sier i 1. Korinther 11:26, for så ofte som vi spiser dette brødet og drikker av denne kalken,
forkynner vi Herrens død inntil han kommer. Når jeg går til nattverd, så bekjenner jeg to ting. For det første at jeg vil tilhøre Jesus og følge han. Og jeg bekjenner også at jeg vet ingen annen vei til frelse enn det som Jesus har gjort for meg. Og så er nattverden en forsmak på det himmelske festmåltidet. Da Jesus innstiftet nattverden, så sluttet han med å si, og det sier jeg dere, fra nå av skal jeg ikke drikke av dette vintreds frukt før den dag jeg drikker den ny sammen med dere i min fars rike. Og det stemmer også med dette som Jesus sier i Johannes 6,54, men den som spiser min kropp og drikker mitt blod har evig liv, og jeg skal reise ham opp på den siste dag. Og Bibelen forteller oss at mange skal komme fra øst og fra vest og sitte til bords i Guds rike. Og jeg ser for meg et uendelig langt bord der vi en dag skal få sitte til bords med Jesus. Og jeg tenker også at ved hver kuvert står det et navn. Ditt navn og mitt navn. Da ikke din plass blir stående tom den dagen. Et lite spørsmål til slutt. Hvor ofte bør vi gå til nattverd? Ja, i Apostelgjerningen 2,46 står det at de daglig brøt brødet og feiret måltidsfellesskapet med Herren. Noen menigheter har nattverd bare en gang i måneden. Det synes jeg er litt for sjeldent. Noen har det annen hver uke eller kanskje hver søndag. Det synes jeg er bra. Men jeg skulle også ønske at nattverden kunne feires i bibelgrupper og bønnegrupper for å få en rikeligere adgang til denne kraftkilden. Selv om kanskje frikirken mener det, så står det ikke noe sted i Bibelen at man må være ordinært for å kunne forrette nattverd. Men for ordens skyld så er det greit om man har noen som tar ansvar for nattverdsforvaltningen. I alle fall så må vi ikke forsømme de anledningene Gud gir oss. Gå til nattverd så ofte du kan. For dette måltidet gir kraft til å leve det nye livet på vår vandring mot det fullendte Guds rike. Nå har jeg møtt noen kristne som føler at de er uverdige til å gå til nattverd. De har lest i 1. Korinther 11 at den som eter og drikker uverdig, han eter og drikker seg selv til doms. Og så har de følt på egen uverdighet. Men ordet uverdig på gresk, på grunnteksten, det er ikke et adjektiv, men et adverb. Et adjektiv, det beskriver en person. Et adverb beskriver måten en person handler på. Og når det står å ete uverdig, så betyr det ete på uverdig vis. Og det var det som var situasjonen i Korint. Når de kom sammen for å feire nattverd, så var det noen som ikke tenkte på at det egentlig var nattverd, og de fylte magen mer og mer med det som også var innviet til nattverdselementer. Det er å ete uverdig. Nattverdsbordet, det er ikke et premiebord for vellykkede. Dette er ikke pokaler for vel utført tjeneste. Nattverden er et nådebord. Nattverden er for den som nettopp kjenner på egen uverdighet. Han eller hun er en verdig nattverdsgjest. Og trenger du Jesus som din frelser, så er du velkommen til å delta i dette måltidet. Og takket være koronasituasjonen, så kan vi altså ikke feire nattverd sammen her i kirken. Men som jeg nevnte Palmesøndag, så kan vi feire sammen, selv om menigheten er spredt. Og nå håper jeg at dere vil feire nattverd sammen med oss her i kirken, Gunnar og meg. Nå spiller vi ganske fort en sang, og så kan du finne fram brød eller kjeks, vin eller druesaft. Som beger kan dere bruke eggeglass, eller andre små glass som dere måtte ha. Og så vil jeg be en bønn og lese innstiftelsesordene. For brød. Og deretter så gir Gunnar og meg til hverandre, og dere kan gi til hverandre og si, dette er Jesu legeme. Eller at den som leder måltidet kan si det til alle de andre. Enten kan de gi til hverandre, eller så er det en som gir til alle. Men si hver gang at dette er Jesu legeme. Vi forkynner til tro. Og så tar vi imot med åpen hånd, for nåden legges i tomme hender. Og så når alle har fått brød, så sier jeg, ta og et. Og så eter vi.
så leser jeg innstiftelsesordene for vinen, og så skjenker vi til hverandre, eller sender rundt, og så sier dette er Jesu blod. Ta og drikk. Og så drikker vi alle samtidig. Så kommer løftesordene, en takkebønn og velsignelsen. Vi hører først en sang mens dere finner frem utstyret hvis dere ikke allerede har gjort det. Ja, nå håper jeg at dere har funnet frem nødvendig utstyr, og at dere nå vil være med og feire nattverd sammen med Gunnar og meg. La oss først be sammen. Kjære Herre Jesus, du er det levende brød som er kommet ned fra himmelen og gir verden liv. For den som kommer til deg ikke skal sulte, og den som tror på deg ikke skal tørste. Nå kommer vi til ditt bord for å motta ditt hellige legeme og blod. Lær oss å komme med ydmykhet og med sann tro på det frelsesverk du gjorde på korset. Kjære Jesus, takk at vi er ett legeme i deg, en familie, ett folk på jorda. Lær oss å elske hverandre slik som du har elsket oss. Trøst oss og gi oss del i frelsen sammen med hele din kirke på jord.
Du har skapt oss her i ditt bilde og gitt oss liv i gave. Vi takker deg for Jesus Kristus, verdens frelser. Han som døde og sto opp igjen. Så vi ved troen på ham får tilgivelse for synden og evig liv. Vi ber deg, send din ånd over oss, over dine gaver, så vi i tro kan ta imot Jesus Kristus i brød og vinen. Gjør oss ett med deg og med hverandre. La oss be Herrens bønn sammen. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden, slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt han ble forrådt, tok han et brød, takket og brøt det, ga disiplene og sa, «Ta dette og et. Dette er min kropp som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Dette er Jesu legeme. Dette er Jesu legeme. Amen. Ta og et. Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod, som utes for dere, så syndene blir tilgitt. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Amen. Gitt for deg. Ta og drikk. Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt oss sitt hellige legeme og sitt dyre blod. Med det har han sonet for alle våre synder. Han styrker oss og holder oss opp i en sann tro til det evige liv. La oss be. Vi takker deg, Herre, for disse gavene. Takk at du selv har møtt oss og gitt oss del i ditt liv. Takk at du har gitt oss forlatelse for alle våre synder. Takk at du har tent i oss på ny håpet om det evige liv. Og vi ber Jesus at dette må bli til styrke og hjelp for vandringen videre. I Jesu Kristi navn. Amen.
La oss be velsignelsen sammen. Velsign oss, Gud Fader. Velsign oss, Guds Sønn. Velsign oss, Gud, den Hellige Ånd. Amen.